Norrøn litteratur for dummies. Guder, helter og sagaer. Generelt, norrøn litteratur er basert på muntlige kilder. Det er anonyme forfattere, bortsett fra ca. 250 navngitte skalder, og selvfølgelig da superstjerna Snorre Sturlason, som er den mest kjente forfatteren fra denne perioden. Litteraturen vi snakker om er skrevet ned på 1100-1200-tallet for det meste, på Island, og forutsetningen for at man skrev den da var at man fikk det latinske alfabetet og pergament, det vil si tørka dyrekjell. Innholdet i disse tekstene er fra hedensk tid. Derfor er disse tekstene kjennetegnet ved fokus på ære, fokus på slekt, eller det som også heter ætt, positiv holdning til vold, og det er norrøn mytologi, og klarsynthet er helt vanlig. Men legg merke til, tekstene ble skrevet ned av kristne munker, så det kan være litt sånn kristent innimellom. Dikt er en viktig type tekster fra denne tiden, og vi har to typer. Vi har skalledikt. Det er skrevet av navngitte skaller. Skall er da en dikter. Vi kjenner som sagt navnet på ca. 250. Skall var en dikter som var ansatt av kongen for å hylle ham, og dessuten også rapportere om viktige hendelser som slag og ulykker og sånn. Vi finner skallediktene i sagaene, for eksempel i Snorres kongesagaer, preget av ganske komplisert språklig billedbruk. Viktigere enn skalledikt er eddadikt. Vi har eddadikt i to bøker. Den yngre Edda, det er en lærebok i diktskriving eller skaldskap skrevet av Snorre, ca. 1220. Den inneholder gylvaginning, skaldskapermål og hattatal. Den aller viktigste Edda-diktboken heter Den eldre Edda. Den heter også Codex Regius, fordi det var en bok som ble sendt til kongen i Danmark. Og Codex Regius betyr kongens bok på latin. I den boken så finner vi 11 gudedikt og 20 heltedikt. Og de viktigste er de to gudediktene Vålerspå og Håvamål. Vålerspå er volvens spådom, det handler om jordens eller verdens skapelse og undergang. Og Håvamål, det er den høyes tale. Den høye er Odin. Og han snakker om hvordan vi skal leve livene våre. Her er et eksempel fra Håvamål. Bettre byrde, du ber ikke bakken, en mannavit mykje, med låkare niste, du legg ikke veg, en overdrykje med øl. Det betyr, sats på kunnskap, ikke rot så mye med rusmidler. Fortellinger og andre prosatekster, det var en del av det også. Det viktigste der er sagaene. Saga betyr fortelling, og det er to typer sagaer du skal ha hørt om. Det er kongesagaene og islendingesagaene. Islendingesagaene heter også ettesagaer. Ett betyr jo da slekt, som du husker. Kongesagaene, den mest kjente der, er Snorres kongesaga, også kalt Heimskringla. Handler om de norske kongene i middelalderen, fra Halvdan Svarte til Magnus. Islendingesagaene forteller om historiske forhold fra landnomstiden. Det ordet betyr den tiden Island ble kolonisert, og det var fra 800-900-tallet. Fortellingene, eller disse sagaene, er skrevet ned på 1100-1200-tallet, så jeg skrev ned et stykke tid etterpå. De to mest kjente eksemplene på sagaer, islendingesagaer, er Njåls saga og Soga om Gunnlaug Ormstunge. Og du har lest et utdrag fra den siste. Sagastil er noe du skal vite om. Det går på hvordan disse sagaene er skrevet. Skrivestilen. De er kjennetegnet ved lang innledning, fordi man gir ofte mye informasjon om slektskapsforhold aller først. Det er autoralt refererende synsvinkel, det vil si fortelleren står utenfor fortellingen og bare refererer hva folk gjør, så vi får ikke vite noe om hva folk føler og tenker. Det er fokus på det ytre, det er fokus på handling, hva folk gjør, det er lite om miljøet rundt, naturskildringer for eksempel. Det er et enkelt og ujålete språk, og det er mye bruk av underdrivelse, som også heter litotes på gresk. Da var vi i mål.